Står her med Kristian Austrheim, leder, sportsleder, både på og av banen for Haugesund Hurricanes. Kan du fortelle litt om hvordan det ligger an, hvordan det går? Ja, det går bra. Vi begynner nærme sesong. Vi er jo her i Stavanger og han camp med Lura nå i helga. Får noen nyttige treninger som med elitespillere og avslutter helga med en scrimmage i morgen. Det blir jo artig å se litt hvor vi står i forhold til sesong da. Tidligere i år så har vi jo vært på en camp i Åsane og fått prøvd oss litt der. Mer posisjonscamp da, med dyktige trenere fra både USA og Tyskland. Så vi har hatt en bra vinter med mye gode treninger. En del perioder med litt mindre folk på trening, men det håper vi skal snu når det begynner å bli grønt i gras og sol og varme og sånt. Hva tenker du om laget? Du endte på tredjeplass for to år siden, andreplass i fjor. Nå det i første divisjon. Tøffere motstand. Hva dine tanker om det? Nei, 3-2 og så kommer jo 1, i hvert fall første divisjon. Store forskjeller fra andre til første. 9 mann versus 11. Det en stor, stor forandring for, i forhold til både playbook og det som kreves. Vi er nok litt færre kropper i år enn i fjor, men med mer erfaring, så forhåpentligvis vi kan bite i fas likevel. Trondheimslaget må jo bare være favoritter siden de spilte elite i fjor. Det må de bare godta, og det vel dere uenige med alle om. Åsane slo oss ganske klart i finalen i fjor. Har fått en røys med Bergen-spillere nå rett før sesongstart, så det jo må jo regnes i toppskytt-siktet. Men jeg synes vi ga de god kamp i den siste kampen i fjor. Altså håper vi jo også gi de enda litt mer kamp nå i år. Det blir nok jevnt mellom oss og Drammen og Olavsmenn hvis jeg skal tippe da. Ja. Det var første divisjon. Bak oss så har vi et U17-lag som trener. Ja. Hva kan du fortelle oss om hvordan det ligger an der? Ja, det er jo fremtiden vår. Det ser bra ut. Nå har vi fått et kjempebra samarbeid med Lura Bulls, som har en gjeng både fra Stavanger området og Haugalandet som samarbeider om U17 i år. Så det er utrolig artig å få starta det laget og fått i seriespill. Det er viktig i forhold til rekruttering, viktig i forhold til å få folk til å brenne for sporten så tidlig som mulig, få erfaring før det kommer på seniornivå. Så det er en viktig arbeid som gjøres bak oss her nå. Og da vil det si at om en 5-6 års tid så kommer noen og tar over quarterback-plassen din, er det der vi, der vi er? Ja, samboeren min vil helst at det skal skje i år, så jeg håper det er noen som gror fort bak her, og som er klar til å ta det ansvaret så fort som mulig. Så kan jeg gjøre andre ting av banen, eller kanskje på banen. Spennende. Da ønsker vi deg å lage litt lykke til. Takk for det.